Ja, neste sak i dette formannskapsmøtet er planlegging av det nye rådhuset i Storfjord. Ja, dette er en stor og viktig sak, så det er viktig vi diskuterer alle detaljer nøye. Og la meg bare innledningsvis presisere at jeg ikke er inhabil i denne saken. Hva med de her økonomiske betingelsene? Ja, nå har vi jo nettopp bestemt at noe opprustning av veien i Signarøl, det blir det ikke. Så da sparer jo kommunen mange millioner på det. Og for å si det sånn, så skal vi ikke tenke så mye på økonomi i dag. Når vi først har bestemt oss for å bygge nytt rådhus, ja, da skal vi ikke tenke sparing. Kommunen har et utmerket tilbud innen eldreomsorgen, og nye og flotte skoler og barnehager. Og så har aldri kommunen fått bredbånd. Og befolkningstallet, det øker stadig. Og i tillegg så har vi vært særdeles flinke til å legge til rette for nye arbeidsplasser i kommunen. Og snart får vi jernbane. Nei, det skal ikke stå på penger. Nei, vet dere hva, altså, jeg ser virkelig frem til å få et sånn skikkelig stort kontor til nye rådhuset. Altså, ikke sånn lite fuglebur som det har i dag. Her ser dere skissen av det nye rådhuset. Vi har jo fått en anerkjent arkitekt til å tegne for oss. Her ser dere ordførerens kontor. Det er på 250 kvadratmeter. Og her er en vinterhage. Og der skal jeg sitte og betrakte de vakre fjellene. Og alle møbler, de er i krokodilleskinn. Det er både fint og praktisk. Ja, og rådmannskontoret er jo også på 250 kvadrat. Og så her i møteavdelingen så har vi en 50-tommes storskjerm. Og den kan vi bruke til, ja, til kommunikasjonsmøter. Ja, og så har vi da en kaffemaskin og kjøleskap og isbittmaskin og, ja. Så flott! Da kan vi drikke kaffe latte! Det får vi ikke på Elvevoll! Ja, det blir fint, ja. Og så kontorsjefens kontor. Den er her på 100 kvadrat. På innretning. Den er, ja, inneholder en rekke fasiliteter. 100 kvadrat? Det er jo alt for lite! Nei, slapp. Vi har i det nye rådhuset, er det masse nytt. Og som alle kan benytte seg av, se nå her. Vi skal ha trimrom og basseng og egen spa-avdeling i kjelleren. Ja. Og i tillegg så har vi satt av 100 kvadrat til en eksklusiv vinkjeller. Ja. Og ikke minst her en bar på 200 kvadrat med alle rettigheter. Ja. Se. Og så utområdet skal også rustes opp. Ja, og så bygger vi en garasjeanlegg som er oppvarmet til alle de ansatte spiler. Og skal vi ha utendørs pool også. Å, så fint. Ja. Ja, vi har allerede leid inn en arkitekt som skal se spesielt på utviklingen av utearealet. Og vi har vært i kontakt med en gartner som skal lage en botanisk hage til oss. Ja. Ja, det er jo viktig at alle som kommer hit, de får bra innsikt allerede fra utsiden. Ja, og selvsagt så inneholder det nye kontoret flott bibliotek. Et helt nytt bibliotek. Og blir det slik vi har tenkt, så blir det et moderne kjøpesenter i tilknytning til biblioteket. Det vil kanskje koste et par millioner ekstra. Nei, men vi har sett det verdt investeringen. Ja. Og så vil vi jo skape mange, mange nye arbeidsplasser. Ja, rådmannens innstilling, det er oppstart av den byggingen av det nye rådhuset. Det starter i løpet av høsten 2006. Klart vi er enige! God dag, Geir! God dag, du! Jeg er leder i temaparken her. Ok! I Storfjorda. Og så lurte på om jeg kan få skjenkebevilgning, om det er muligheter. Ja! Jeg har hørt det som en behandlingstid i kommunen her. Neida, det går helt fint. Rådmann skriver her nå i full fart den bevilgningen her. Det går så fort i dag. Ja. Det går alltid. Jeg kom alltid først. Ja, det går så fort. Tusen takk! Ja, bare hyggelig. Satan, den er lett lurt.